hei! Ja, nå er det lenge siden jeg har hatt en liten live-video. Ja, jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg ikke har vært så mye på live, men kanskje det har noe med at jeg har holdt på med veldig mye håndsøm, veldig mye vikingetøy, og det er kanskje ikke så spennende for deg som ikke holder på med vikingetøy. Så, men nå ser jeg, nå kommer noen på. Veldig, veldig hyggelig. Fordi jeg tenkte at jeg skulle snakke litt om det jeg skal sy her nå fremover. Ja, her er det masse som følger med. Jeg kan kanskje ta den kjolen som jeg har på meg aller, aller først. Veldig, veldig glad for at den passer nå så lenge etter. Sitter kanskje litt tightere enn den gjorde for 6 år siden, men det gjør jo ikke noe så lenge vi kan klemme oss inn i den. Og da sier jeg hei, så hyggelig! Det jeg ikke fikk vist da jeg tok bildene, det var skoene som jeg har til kjolen. Har du sett? Snakk om matchy match. Ja, det var noen jeg kjøpte da jeg var i Norge på salg. Ilse Jakobsen. Det var så billig at det var helt latterlig. Men de er utrolig fine og deilige å ha på til kjolen. Så det var bare én ting. Og nå ser jeg, nå er det kommet mange på. Fordi det jeg tenkte jeg skulle snakke om, det var jo hva jeg skal sy nå. Og hvis du har fulgt med på stories, så har du kanskje sett at det har noe med noen line-to-line-mønstre. Og det er... Jeg får faktisk mange forespørsler på hvordan man syr forskjellige mønster, og spesielt da line to line. Og jeg lager jo ganske sånne greie syveiledninger, sånn at du kan sy selv om du kanskje ikke er så bevandret innenfor det å sy klær til voksne, kanskje. Og derfor så har jeg nå gjort det fordi jeg fikk en forespørsel i forhold til, jeg kan ta og vise den kanskje med det samme, denne, som er sånn en bluse eller en topp, som heter B1251, og det er en som er ganske ny, kan jeg forstå. Jeg hadde i hvert fall ikke den, så jeg fikk en forespørsel om jeg kunne tenke meg å sy den her, fordi det var visst noen som hadde litt utfordringer, vi må jo ikke si problemer lenger, dere. Men som hadde litt utfordringer fordi at det er en slags kile inne i ærmet, her hvor lang den eller kappa er. Så det tenkte jeg at jeg skulle ta oss og gjøre. Og da, nå er det litt reklame, fordi at jeg har tatt på meg å sy dette for krestoffer. Så jeg har noe stoff. Og da har jeg, dette blir en topp som er uten ermer, og som blir, fordi nå er det jo sommer, og jeg har faktisk nesten bodd i noen shorts som jeg har klippet av, altså det vil si en gammel Ola-bukse, eller jeans, som bare snipp, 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 ble det noen ben som forsvant, og dette jersey-stoffet vil være helt perfekt til den blusen. Og da tenker du kanskje, ja, men står det ikke, skal vi se, står det ikke, jo, fast stoff? Jo, det gjør det. Men du kan jo selvfølgelig sy, altså det du kan tenke på, det er at du kan faktisk sy noe i jerseystoff hvis du har et mønster til fast stoff. Motsatt, da er det litt vanskelig, fordi med jersey så er det jo sånn at det strekker seg jo uansett hvordan man har det på kroppen. Det gjør jo ikke fast stoff. Men et triks, det er hvis du skal sy noe i jersey til et mønster i fast stoff, så går du ned en størrelse. Skal du sy noe i fast stoff til et mønster som er i jersey, så går du opp en størrelse. Det fungerer nok litt bedre å gå ned en størrelse i jersey enn det gjør den motsatte veien. Da må du regne litt med at du skal kunne bevege deg og sånn. Men det er en sånn liten tommefingerregel hvis du har lyst til å prøve å... hvis du har et mønster som tenker, åh, det hadde vært så fint i et annet type stoff. Så det er tommefingerregelen.
Men så det er jo den toppen. Jeg tror, altså for meg som har litt, altså for oss som har litt former, så kan den skal vi se, den modellen kan bli veldig volumiøs, skal vi kalle det det, hvis man har et bomullstoff som strutter bittelite grann. Hvis vi har et stoff som faller litt tungt, så faller liksom ting litt ned på plass, og så blir det ikke så mye som strutter akkurat der hvor vi ikke vil ha det. Men jeg er veldig spent på mønstret, for jeg har ikke, jeg har kanskje på 80-tallet, da hadde vi vel alle sammen litt sånne ting, men det er lenge siden nå. Så jeg gleder meg til å se hvordan dette blir. Så det neste, det er at det finnes en kjole også med ærmer til i litt av den samme stilen på mønster. Du kan også sy den da med ærmer og uten ærmer. Nå er det sommer, så jeg tror at jeg kommer til å sy noe i dette stoffet. Er det ikke fint? Og det er sånn helt sånn viskose, sånn helt bare, du ser hvordan det flagrer. Er nok bittelite grann gjennomsiktig, tror jeg, så jeg må nok ha en eller annen type underkjole under. Men det blir en kjole uten ærmer i det stoffet. Så det er jeg også veldig spent på. Ja, så det var de to mønstrene, og det har jeg, da liksom tenker jeg at det kan være greit også å vise hvordan man syr det her. Og så er det noen ganger vanskelig å begrense seg. Jeg vet ikke hvordan dere andre har det, hvordan du har det. Men det er et annet mønster som også er nytt, og som jeg har sett andre har sydd. Det er den her K2251. Og den er en veldig, veldig grei sommerkjole. Og da er det sånn, det er noe med at den stolpen som du ser der, den kan du, hvis du ikke er så innmari, synes det er så gøy å sy knapphull, så kan du faktisk sy den uten at du syr selve stolpen, men at du liksom bare syr i knappene, og så er den dobbelt sånn. Men jeg får jo ofte spørsmål da, om forskjellige ting, så jeg tenker at jeg lager et sånt lite knapphullstillegg til den kjolen her, sånn at da kan jeg vise hvordan jeg syr knapphullene. Fordi det er noen triks, og så er det noe med rekkefølgen man syr. Og jeg vet det er en del som sliter, fordi at når det blir veldig stor forskjell på, jeg prøver å gjøre sånn med hendene, hvis du skjønner, hvis det blir stor forskjell på den ene og den andre siden, med mange lag stoff på den ene siden, og ikke så mange lag på den andre siden, så kan knapphullsfoten liksom ha litt problemer med å kjøre helt sånn som vi vil at den skal gjøre. Og det tenkte jeg at det kan jeg vise litt grann, fordi denne er jo helt opplagt med knapper. Til deg som tenker, kommer aldri til å sy knapper og knapphull, så er det faktisk en variant hvor du ikke behøver å ha noe som helst knapper. Da skal jeg se. Ja, gjør du fuglene? Ja, det er veldig mye fugler her for tiden. Ja. Nei, jeg selger ikke kjolene mine. Jeg har noen veninner som noen ganger arver, men det er litt... jeg har faktisk ikke andre klær enn de kjolene jeg syr, så de blir også litt utslitt og litt utvasket, selv om jeg har mange. Og så er det noen, du vet, når det er litt messer og sånn, så er det litt mer sånn, kanskje borderline kostymer. Altså, da er det litt mer enn bare dagligdagstøy. Så, og de beholder jeg selvfølgelig, fordi det er også litt spesielt. Har du lyst til å se stoffet som jeg skal sy den her i? Det er så kult. Fordi... dette er da i jersey, eller strikk, og er det ikke? Det er så fint. Det er liksom, jeg ble sånn helt lamslått da jeg så det her, tenkte jeg bare, det må jo bli en fin kjole. Og det her er nok, jeg tror at det må være noe bomullsjersey, fordi... Nå håper jeg ikke jeg sier feil, det må jeg sjekke. Men det er i hvert fall jersey, og det føles som at det er bomullsjersey.
Men det kan godt være at det viskose. Men det har i hvert fall et veldig sånn tungt, deilig fall. Så jeg tror den kan bli veldig kul også. Ja, så det her er jo noe av det jeg skal i gang med. I kveld så blir det nok mest at jeg tegner mønster. Fordi jeg har det sånn at jeg pleier aldri å klippe i papirmønsterne mine. Jeg har de, bevarer de, sånn som det her. Og så bruker jeg mønsterpapir, og så tegner jeg størrelsen. Og grunnen til at jeg også gjør det, det er at jeg kjenner den måten som line to line konstrueres. Og den er veldig god i forhold til meg, og i forhold til kanskje oss som har litt grann kurver. Og derfor så vet jeg også at jeg skal ha en størrelse på forstykket, og en størrelse som er mindre på bakstykket. Da passer det her sånn at jeg ikke behøver å gjøre så mye om. Så det er også en annen grunn til at jeg ikke klipper ut, fordi da blir det jo veldig, veldig dumt kanskje senere. Hvis datteren min kommer og vil ha et mønster å tegne av, så har jeg det bevart i hvert fall. Ja, jeg ser det er mange som sier hei da. Skal vi se, hva er det? Er det noen som har spurt om noe? Nå prøver jeg å rulle litt tilbake. Fuglene, ja. Nei, jeg selger ikke kjolene mine. Og så er det... Åh, hyggelig å høre. God sommer til alle sammen, og spesielt til deg, Kristin. Det var veldig hyggelig. Ja, så her er det jo bare nydelig varmt, som det sikkert er mange andre steder. Litt grann vanskelig å få tatt seg helt sammen til å være så veldig arbeidsom når det er liksom en 6-27 grader. I morgen så sier de at det skal bli 28 grader. Så vi må se litt grann tidlig opp og tidlig i gang, og så kanskje litt grann på kvelden, så må vi se om vi kan få det her gjort. Ja! Men hvis det ikke var så mange andre spørsmål, du kan jo bare, når du ser det her kanskje senere, så kan du jo bare skrive også til meg, så skal jeg nok svare. Veldig, veldig koselig. Jo, men da tror jeg at jeg skal ønske deg en riktig god kveld, og så håper jeg at du også gjør noe kreativt. Kanskje litt håndsøm, eller kanskje noe på hytta, kanskje noe på ja, hvor du er i verden. Men ha det riktig godt, og så ses vi plutselig igjen. Hei!